I only had a little taste, but I remember how it felt. And all the phone calls late at night, and although we tried, we couldn't make it right. Velkommen. Tusen takk. Hanne Sørvåg, låtskriver og artist. Jeg har gledet meg til å prate litt med deg om litt av mystikken og håndverket rundt det å skrive og komponere låter. Og jeg har lyst til å begynne litt med fortida. Når begynte du å skrive låter? Litt sent, vil man vel kanskje se det som, sånn i ettertid. Fordi jeg var 18 år, og da lærte jeg meg bare sånn i forbifarten noen som viste meg, ja, her er akkordene liksom på piano da. Ja. Og før det så hadde jeg bare sunget i forskjellige band og sånn. Men med en gang jeg begynte å sitte med disse her akkordene, jeg hadde lært å finne de som jeg syntes hørtes fine ut sammen, så dukket det opp melodier i hovedet mitt. Så det var vel kanskje noe som hadde ligget der hele tiden, men som jeg ikke visste om før harmonien og akkordene trigget melodier da. Når du etter hvert på en måte skjønte at det var låtskrivingen du holdt på med, hvordan tilnærmer du det å på en måte lære deg håndverket? Først så gjorde jeg det veldig bare sånn på instinkt. Hvis jeg syntes at det låt bra, så var det bra. Men så etter hvert så følte jeg behov for å lære meg mer. Og da begynte jeg å se på det virkelig som et håndverk. Nesten som å få liksom papirer på å lage et hus, som å liksom være snekker og bare sette i gang og få det opp og stå. Og da syntes jeg det var gøy å gå på kurs og lese bøker, og ikke minst noen ganger bare for å bekrefte ting jeg allerede gjorde, men også for å liksom komme meg videre og vite litt hvorfor jeg gjorde det. Hvordan jobber du med digitale verktøy? Ja, når jeg spiller inn, av og til så bruker jeg bare GarageBand på når jeg skal spille inn en demo og vise til noen, hvis jeg bare skal spille en gitar og vokal. Og så det jeg jobber aller mest på nå, det er på iPaden. Så da har jeg Songwriter's Pad. Hvordan er det her med tonearter når du både skriver for deg selv og andre folk? Altså, kan du fortelle litt om det med jobbinga med tonearter? Jeg synes jo noen ganger at vi kan begynne å skrive en låt i en toneart, og så finne noen fine melodier, og så plutselig bare føle at det er et eller annet, og kanskje ikke engang er det rangen liksom vokalt-messig. Det er bare liksom at klangen i det du har gjort ikke samsvarer helt med teksten eller den feelingen du har lyst til å få fram. Og så da bare teste å legge den litt opp eller litt ned, eller finne en annen, men legge samme melodiene. Det er av og til et sånn lite magisk triks. Hvilken låt komposisjon skulle du ønske at du selv hadde skrevet? Det er jo den Anything About June til Unni Wilhelmsen. Som bare har et eller annet sånn der med chill points og magi med seg, som jeg veldig gjerne skulle hatt min signatur på. Hvilke tips er det du har lyst til å gi til unge låtskriver og komponister som har lyst til å lykkes med det de har holdt med? Ja, det er jo en tøff bransje da. Så noen ganger så sier jeg, hvis noen spør meg liksom, synes du skal gå for det? Så svarer jeg av at det ikke hvis det ikke er det eneste du vil. For det at da kan det jo være at det blir nesten for tøft. De aller fleste har erfaringer som gjør at det var perioder de hadde lyst til å gi seg. Så egentlig er jo nøkkelen da å holde ut. For hvis du holder ut, så får du se hvordan det går. Og det kan jo hende at det vil gå alldeles fantastisk. Og hvis du virkelig vil det, så ikke frarøv deg selv å se slutten på eventyret. When the flowers bloom in May, I go back to yesterday. Make it go on, but I know it's too
hvis folk har lyst til å lese opp på det med både med låtskriving og med det her med co-writing og hele den ja, hele det universet. Ja. Hvilke tips har du der? Ja, da har jeg noen bøker av noen som jeg også var på kurs i LA hos, og det var da Jason Blum. Mm-hmm. Veldig gøyalt, inspirerende foredrag og god, nyttige bok om både låtskriving og bransjen. Mm-hmm. Six Ways to Songwriting Success, tror jeg den heter. Og så var jeg på foredrag med Pat Patterson, som fokusert rundt tekstskriving. Og veldig nyttig bok å lese. Ja, så er det han, den Murphy's Law-boka. Altså, det har han jo tatt for seg hva som er hva som kjennetegner alle Billboard-hitser. Hvor viktig er struktur i låtene? Jeg synes at det har blitt viktigere og viktigere. Mm. Det er noe som jeg opplever som riktig i hovedet mitt. Og hvis man liksom går for langt ut ifra det, så føler jeg at du lett kan få folk til å ramle av. Mm. Så må tenke låten litt grann som en sånn en ryddig og fin presentasjon, at du på en måte får med deg folk liksom sånn, ok, vi skal hit, skal vi. Så snakker litt om tekst da, i forhold til tips der. Ja. Til unge folk som har lyst til å tilnærme seg dette og bli bedre på å skrive tekst da. Mm. Har du noen gode tips? Ja, jeg tror på tekst så er det viktig å tørre å være så ærlig og personlig som du bare klarer. Mm. Fordi det er litt vanskelig å beskrive en følelse hvis du aldri har følt den selv. Mm. Men med en gang du har følt den, så kommer noen sånn formuleringer på hvordan det var, kommer litt mer naturlig. Det kan bare være en tanke som slår deg, angående hvordan du har det akkurat da, som kan kanskje være en helt fantastisk beskrivelse, som en titel eller en punchline i en låt, på akkurat hvordan du har det. Og vi er ikke så forskjellige, for da kan du være brennsikker på at det er masse folk der ute som har hatt det på akkurat samme måte. Så derfor så er det så viktig hvis du er ekte i låten, og personlig og ærlig med dine egne følelser, så vil det kunne nå ut og oppleves ekte av noen andre også. Mm. Kan du si noe om hva en topliner er og hva han gjør? Ja, en topliner som begrep er veldig ofte den som kommer inn og gjør melodi og tekst opp på et track. Mm. Og det har jo blitt mer og mer aktuelt i det siste, da, når produsentene og de som gjør beats er mer altså har større del i låtskrivingsprosessen da, enn å bare gjøre en låt fra scratch med gitar eller piano. Mm. Så da får man veldig ofte den betegnelsen topliner, for det du kommer inn og gjør det på toppen av tracket. Så sammen med bare å skrive fra scratch, så er man mer som der likeverdige låtskrivere da. Ja. Hva er Tono for deg? Det viktigste som finnes. Hvorfor? Nei, det er jo, både som artist og låtskriver, så er det jo låten som er det viktige. Jeg har jo lyst til å synge, men jeg har jo lyst til å synge det budskapet mitt på en måte. Mm. Og at Tono da tar vare på rettighetene til låtskriveren og passer på verkene, det er jo grunnsteinen i det vi holder på med. Mm. Det er jo fantastisk at det er en trygghet i det. Mm. Hva er favorittlåta di akkurat nå? Akkurat nå, da tror jeg må velge meg Silver Lining med Kacey Musgraves. Hva vasker du huset til? Kanskje Can't Hurry Love. Lørdagskvelden på byen, hva hører du på da? Ja, da må være single ladies. Og så er det søndagsmorgen. Da må jeg ha en myk låt med litt lengsel i, og da tror jeg det blir The Grass Is Blue med Dolly Parton. Hva er de mest romantiske låtene? Det er Always On My Mind. Det synes jeg, hvis noen skal prøve å si unnskyld for et eller annet, så må de synge den der. For den der går bare rett i hjertet. Du skal spille noe for oss. Kan du si noe om det du skal spille? Ja. Den låten min som er mest innspilt, og veldig personlig også, heter Brief and Beautiful. Den har blitt oversatt til mange språk og utgitt i mange land. Så jeg er veldig fornøyd med komposisjonen, som jeg skrev nærmest i søvne.
Den handler om at kjærligheten av og til er litt sånn som våren. Mm. Kanskje litt kortere enn man skulle ønske noen ganger, men nydelig for det. Anne, da gleder jeg meg veldig til å høre deg spille, og så sier jeg tusen takk for praten. Veldig hyggelig. Beautiful, and when we knew we had to live.